Velkommen til Norsk Tolk. I dag vil jeg at du stopper opp. Sett deg ned. Lukk øynene et lite øyeblikk. Pust dypt inn. Og still deg selv dette enkle spørsmålet. Lever jeg egentlig? Alle drømmer om å reise, eie drømmebilen, ha frihet, penger, ro i sinnet, kjærlighet, respekt, lykke. Et liv med mening. Et forhold som gir deg livsglede. En jobb eller en business du kan være stolt av. Men spørsmålet er: hva gjør du i dag for å komme dit? Hva gjør du akkurat nå for å skape det livet du alltid har drømt om? Sitter du fortsatt og scroller på mobilen uten mål og mening? Ser du fortsatt tilfeldige videoer og kaster bort tid? Kommer du fortsatt med unnskyldninger for hvorfor du ikke kan starte? Sover du for lenge? Er du fortsatt redd for å feile? Håper du fortsatt at ting bare skal forandre seg av seg selv? Du bør høre på meg nå. Dette livet er ekte. Denne verden er ekte. Men tiden din er begrenset. Du får ikke et nytt liv. Du får ikke en ny sjanse. Du blir ikke født på nytt for å prøve igjen. Dette er livet ditt, her, nå, i dag. I denne episoden skal jeg si noe som ingen kanskje har sagt til deg før. Jeg er ikke her for å motivere deg med fine ord. Jeg er her for å gi deg et speil så du kan se sannheten. Så du kan våkne fra søvnen du ikke engang visste du var i. Vil du forandre livet ditt? Vil du snakke bedre norsk? Tjene mer penger? Føle deg trygg, sterk, selvsikker og uovervinnelig? Da må du bare høre på denne episoden. Hør med hjertet. Hør med smerten. Hør som om livet ditt er avhengig av det. Fordi det er det. Og hvis du vil ha flere slike episoder, ekte samtaler, ikke pyntede løgner, da bør du abonnere på denne kanalen nå. Norsk Tolk hjelper deg ikke bare med å lære norsk, vi hjelper deg å ta tak i livet ditt. Så la oss komme i gang. La oss lære hvordan vi kan slutte å kaste bort det ene dyrebare livet vi har fått. Leksjon 1. Tid er livet ditt. La meg si det rett ut. Du dreper ikke tiden. Tiden dreper deg. Hver gang du sier «Jeg gjør det i morgen». Hver gang du bruker en time ekstra på å scrolle Instagram. Hver gang du trykker på slumre og sovner igjen. Du bare kaster ikke bort tid, du ødelegger små biter av livet ditt. Fordi tiden din er livet ditt. Du merker det kanskje ikke i dag. Men livet går sakte, men sikkert. Sekund for sekund. Du blir eldre. Energien blir svakere. Foreldrene dine blir eldre. Drømmene dine venter. Men hvor lenge skal de vente? Hva gjorde du i går? Hva gjorde du dagen før det? Hva planlegger du å gjøre i morgen? Fortsatt ingenting? Fortsatt den samme hverdagen? Fortsatt håper du på en dag? Den dagen kommer aldri. Det er en løgn. Drømmene dine bryr seg ikke om unnskyldningene dine. Verden bryr seg ikke om hvorfor du ikke fikk det til. Det eneste som teller er resultatene dine. Løsningen? Begynn å behandle timene dine som gull. Skriv en enkel plan for dagen din. Fokuser på én ting, bare én som bringer deg nærmere målet ditt. Kutt 1 time med sosiale medier. Bruk den timen til å lese,
lære, vokse. Tid er vennen din, men bare hvis du respekterer den. Hvis ikke, blir den din verste fiende. Leksjon 2. Slutt å skylde på andre. Begynn å bygge. Livet ditt er ditt ansvar. Ikke foreldrene dine. Ikke vennene dine. Ikke sjefen. Ikke regjeringen. Bare deg. Alt for mange kaster bort år på å klage over det de aldri fikk. Jeg gikk ikke på en god skole. Familien min støttet meg ikke. Jeg har ikke penger. Jeg har ikke tid. Jeg har ikke talent. Unnskyldninger. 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 Vet du hvem som vinner i livet? Den som sier: Jeg bryr meg ikke om hva jeg ikke fikk, jeg skal skape noe ut av ingenting. Se deg rundt. Mange av de mektigste menneskene i verden startet med null. Ingen penger. Ingen støtte. Ingen som viste vei. Men de hadde én ting. Sult. Vilje. Beslutningen om å forandre alt. Et eksempel? Tenk på Oprah Winfrey. Født i fattigdom. Utsatt for overgrep som barn. I dag er hun milliardær og en av verdens mest respekterte personer. Hun satte seg ikke ned og gråt. Hun skyldte ikke på noen. Hun bygde. Løsningen? Godta historien din. Men ikke bli et offer. Si dette hver dag. Jeg har ansvar for mitt eget liv. Skriv ned problemene dine på et ark. Så skriver du en løsning for hvert problem. Og gjør noe, uansett hvor lite det er. Du er ikke svak. Du er ikke uheldig. Du bare bruker ikke kraften din. Leksjon 3. Komfortsonen din er en felle. Kom deg ut. Du våkner. Sjekker mobilen. Spiser noe. Ser noen videoer. Scroller på Instagram. Kanskje du leser litt. Så sover du igjen. Og gjentar det samme dagen etter. Det føles lett. Det føles trygt. Men vet du hva som skjer? Du dør sakte på innsiden. Komfortsonen din dreper drømmene dine stille og rolig. For det finnes ingen vekst i komfort. All fremgang skjer utenfor den. Vil du snakke flytende norsk? Da må du snakke. Selv om du gjør 100 feil. Vil du starte en bedrift? Start. Selv om du feiler 10 ganger først. Men de fleste starter aldri. Hvorfor? Fordi de er redde for å føle ubehag. Redde for å feile. Redde for at andre skal le. La dem le. Løsning. Gjør noe ubehagelig hver eneste dag. Snakk norsk selv om du er redd. Ikke vær redd for å gjøre feil. Gjør det likevel. Lær av det og fortsett. Du blir ikke god hvis du alltid spiller trygt. Leksjon 4. Jeg gjør det senere, er den største løgnen du forteller deg selv. La meg være helt ærlig. Hvis du ofte sier, jeg gjør det senere, så lyver du for deg selv. Og jo mer du lyver, jo mer ødelegger du ditt eget liv. Senere
er stemmen til latskap. Det er stemmen til frykt. Det er stemmen til den svakeste delen av deg som vil holde deg fanget. Det betyr ikke «jeg gjør det senere». Det betyr egentlig «jeg kommer aldri til å gjøre det». Se på menneskene som lykkes. Det er ikke de som sier «senere». De sier «nå», akkurat nå, dette sekundet. De handler selv om de ikke er klare. Selv om de er redde. Fordi de vet, senere blir aldri. Du sier du vil lære norsk? Start nå. Du sier du skal begynne å trene, lese mer, sove bedre, starte en sidejobb? Når da? Neste uke? Neste måned? Neste år? Tiden venter ikke på deg. Du får ikke varsel når den tar slutt. Den bare stopper. Og det eneste du sitter igjen med, er angen. Den verste smerten av alle. Et eksempel? Du ville starte en bedrift for 2 år siden. Men du gjorde det ikke. Hvorfor? Fordi du var redd. Fordi du tenkte, jeg tar det senere. Nå har noen andre gjort det. Og du ser på og tenker. Det kunne vært meg. Løsning. Start med et lite skritt. Ikke vent. Bestem deg for én ting og gjør det nå. Still inn en nedtelling på 10 minutter og si til deg selv. Hvis jeg ikke gjør det nå, kommer jeg kanskje aldri til å gjøre det. Bare begynn. Ikke vent på at det skal bli perfekt. En handling i dag er mer verdt enn 100 perfekte planer for senere. Leksjon 5. Slutt å tenke, begynn å handle. Tanken din er både din beste venn og din verste fiende. Hos de fleste i dag er hodet blitt et fengsel. Hvorfor? Fordi vi tenker alt for mye og gjør alt for lite. Du vil starte en bedrift. Og du tenker på det i månedsvis. Du vil snakke bedre norsk. Så du ser videoer, tar notater, leser bøker. Men du snakker aldri. Du vil begynne å trene. Så du lager en treningsplan, kjøper treningsklær, laster ned en app. Men du går aldri til treningssenteret. Overtenking ødelegger livet ditt. Du tenker så mye at du blir sliten før du har begynt. Du ser for deg nederlaget før du har prøvd. Du skriver historien om at du feiler, før du i det hele tatt har startet. Og derfor står du stille. Ja, tenking er viktig. Men bare en kort stund. Etter det blir det til frykt. Du trenger ikke vite alt for å starte. Du trenger bare å starte. Vil du bli bedre i norsk? Ikke bare se motiverende videoer. Begynn å snakke. Begynn å skrive. Litt hver dag. Snakk foran speilet. Spill inn stemmen din. Gjør feil, mange feil. Du trenger ikke perfekt norsk. Du trenger bare å gjøre det. Tenk på en person som vil lære å svømme. Han leser bøker om svømming. Han ser 50 videoer. Han kjøper den beste badebuksa. Han snakker med svømmere. Men han hopper aldri i vannet. Lærer han å svømme? Nei. Du gjør det samme med drømmene dine. Løsning? Tenk i 10 minutter. Men handle i 10 timer. La handling bli en vane. Slå av hodet og la kroppen jobbe. La hendene bevege seg. La beina bevege seg.
La livet bevege seg. Fordi suksess kommer ikke av å tenke. Den kommer av å gjøre. Leksjon 6. Bli den personen som gjør forskjellen. Ikke vær den som er lat. Ikke den som alltid klager. Ikke den som gir opp så fort noe blir vanskelig. Bli den som gjør det andre ikke gjør. Den som står opp tidlig mens andre sover. Den som øver mens andre fester. Den som tør å snakke selv om det er skummelt. Den som tror på seg selv når andre ler. Den som fortsetter selv når alle andre gir seg. Du trenger ikke rope høyt. La handlingene dine snakke for deg. Ikke alle vil tro på deg, og det er greit. Ikke alle vil støtte deg, og det er også greit. Det viktigste er at du tror på deg selv. Folk vil kanskje si, du har forandret deg. La dem si det. Du er ikke her for å være den samme. Du er her for å vokse, lære og bli sterkere. I hver vennegjeng, i hver familie, finnes det en person som gjør noe stort, som beviser at det går an. Hvorfor ikke deg? Løsning. Hver morgen spør deg selv. Hva ville en målbevisst person gjort i dag? Og så gjør du det. Kle deg som om du mener alvor. Snakk og oppfør deg som om du allerede er på vei mot målet ditt. Ikke snakk om planene dine, vis resultatene. Bli den folk snakker om fordi du faktisk gjorde det. Leksjon 7. Deg mot deg selv. Den største fienden din er ikke der ute. Den er inni deg. Det er ikke vennen din. Ikke familien, ikke jobben, ikke mobilen. Det er deg. Det er den delen av deg som sier, gi opp, jeg er sliten. Det er greit å være gjennomsnittlig. Bare slapp av litt. Den versjonen av deg er fienden. Og du må kjempe mot ham hver eneste dag. Deg mot deg selv. Det er den virkelige kampen. Den late deg mot den ambisiøse deg. Den redde deg mot den modige deg. Den trøtte deg mot den sultne deg. Den trygge deg mot den deg som vil forandre verden. Hver morgen våkner du med et valg. Hvem vinner i dag? Han som scroller i 3 timer? Eller han som leser 10 sider i en bok? Han som legger seg 2 etter meningsløse videoer? Eller han som bygger fremtiden sin? Ingen kan svare på det, bare du. Tenk deg at du har 2 ulver inni deg. En er lat, negativ og full av tvil. Den andre er sterk, trygg og sulten. Vet du hvem som vokser? Den du gir oppmerksomhet. Løsning. Kutt ut de late vane. Begynn en dagbok. Hver gang du velger vekst, skriv det ned. Hver gang du vinner over den svake versjonen av deg, feir det. Sakte, men sikkert vil identiteten din forandre seg. Dette er ikke et spill. Det er krig. Og det er deg mot deg selv. Leksjon 8. Tren viljestyrken din. Hvis ikke du styrer viljen din, vil følelsene dine styre livet ditt. Og la meg si deg noe. Følelser lyver. Du har ikke lyst til å stå opp tidlig. Du orker ikke å trene. Du er ikke motivert til å studere norsk i dag. Du føler ikke for å jage drømmen din. Gratulerer, du har akkurat gitt bort hele fremtiden din til humøret ditt. Men la meg stille deg et ekte spørsmål. Vil du bygge et sterkt liv?
Eller vil du følge følelsene dine som et lite barn? Viljestyrke betyr å gjøre det riktige selv når du ikke føler for det. Selv når kroppen sier nei, reiser du deg og sier ja. Selv når hodet skriker jeg klarer ikke, hvisker sjelen din. Bare se på meg. Folk som lykkes er ikke alltid motiverte. De er disiplinerte. De møter opp selv når de er slitne, blakke, lei seg, redde eller har mislyktes. For de har noe du kanskje ikke har enda. Viljestyrke. Og viljestyrke er som en muskel. Jo mer du trener den, jo sterkere blir den. La oss si at du vil slutte å bruke mobilen etter klokken 22. I starten vil du feile. Du åpner den. Du scroller. Men hvis du prøver igjen hver kveld, skrur den av, legger den i et annet rom, skriver ned målet ditt, så vil du bygge den kraften. Snart vil du bli han som styrer vanene sine. Ikke han som styres av dem. Løsning. Start lite. Velg en ting du ikke har lyst til å gjøre, og gjør det likevel. Bygg daglig disiplin. Belønn deg selv for det du fullfører, ikke for å unngå ubehag. Snakk til deg selv som en leder. Jeg bryter ikke løfter til meg selv. For den dagen du mestrer viljestyrken din, er dagen du tar kontroll over livet ditt. Leksjon 9. Sammenligning ødelegger deg. La meg si det rett ut. Hvis du fortsetter å sammenligne deg med andre, blir du aldri lykkelig. Vet du hvorfor mange mennesker hater livet sitt? Fordi de bruker mer tid på å se på andres liv enn å bygge sitt eget. Du åpner Instagram. Du ser noen med en bedre kropp. Bedre bil. Bedre hus. Noen som snakker bedre norsk. Får flere visninger. Flere likes. Mer penger. Og så begynner du å hate deg selv. Du tenker, hva er galt med meg? Hvorfor kan ikke jeg være som dem? Hvorfor er deres liv perfekt og mitt et rot? Men her er sannheten. Du sammenligner dine kulisser med andres høydepunkter. Du ser 15 sekunder av livet deres, og sammenligner det med dine 24 timer. Du ser ikke sammenbruddene. Du ser ikke smerten, ensomheten, nederlagene. Du ser ikke de 100 nettene de gråt. Du ser ikke de 1000 gangene de falt og reiste seg igjen. Men likevel lar du sammenligningen knuse selvtilliten din. Hør på dette. Den raskeste måten å drepe fremgangen din på, er å sammenligne den med andres suksess. Du har din egen vei. Din egen tid. Dine egne kamper. Ditt eget mål. Tenk deg en solsikke og en rose. Hvis de begynner å sammenligne høyde og farge, vil de begge glemme hvor vakre de er. Se ikke til venstre. Ikke til høyre. Se rett frem. Løpet ditt er bare mot én person, deg selv. Løsning. Avfølg folk som får deg til å føle at du ikke er bra nok. Fokuser på din vei. Sammenlign deg med hvordan du var for en måned siden. Ikke med hvordan andre er i dag. Bytt ut sammenligning med inspirasjon. Lær av dem, men hat ikke deg selv. For du ble aldri født for å bli som dem. Du ble født for å bli bedre enn den du var i går. Leksjon 10.
Ikke ta råd fra folk som aldri har gjort det. Ikke alle som gir råd, vet hva de snakker om. Vil du bygge et hus? Da spør du ikke han som bor under et lekktak. Vil du lære å bli rik? Da spør du ikke vennen som alltid er blakk. Vil du snakke flytende norsk? Da spør du ikke han som er redd for å åpne munnen. Du spør de som har gjort det. De som har levd det, feilet og kommet seg opp igjen. Internett er fullt av folk som snakker. Men mange av dem er bare støy. Ord uten erfaring. Meninger uten smerte. La ikke disse menneskene forvirre reisen din. Du er sjåføren i livet ditt. Så ikke ta veibeskrivelser fra noen som aldri har kjørt bilen. Et eksempel? Onkelen din sier: du burde ikke starte egen bedrift. Det er for risikabelt. Men har han noen gang startet den selv? Nei. Han har hatt samme 9-16 jobb hele livet. Så hvorfor skal du lytte til noen som aldri har gått den veien? Løsning? Spør deg selv: har denne personen oppnådd det jeg ønsker meg? Hvis ja, litt nøye. Hvis nei, takk for rådet, men gå videre. Du trenger ikke være frekk. Men ikke vær naiv heller. Beskytt visjonen din. For et eneste feil råd, fra feil person, kan utsette drømmen din med 10 år. Leksjon 11. Velg deg selv. Verden kommer ikke til å velge deg. Du må gjøre det selv. Folk kommer ikke til å klappe for deg før det er for sent. De kommer ikke til å tro på deg før du allerede har klart det. De kommer ikke til å støtte deg når du trenger det mest. Så hva skal du gjøre? Velg deg selv. Slutt å vente på tillatelse. Slutt å vente på at noen skal si du er god nok. Slutt å vente på en telefon, en melding, en mulighet, en scene, en partner, et lykketreff. Velg deg selv. Du er ikke her for å bli valgt. Du er her for å skape. Lede. Vinne. De mest suksessrike menneskene i verden. De ventet ikke. De startet. De ba ikke om godkjenning. De godkjente seg selv. Løsning. Skriv ditt eget navn på muligheten. Start den bedriften du ønsker. Start den boka du vil skrive. Søk selv om du ikke føler deg klar. Si til deg selv: jeg trenger ikke at noen velger meg. Jeg velger meg selv. Hver eneste dag. Fordi verden klarer ikke å ignorere. Den som tror så hardt på seg selv, at det blir umulig å ikke legge merke til dem. Leksjon 12. Ingen risiko, ingen historie. Vil du ha en historie verdt å fortelle? Da må du forstå en ting: du får ikke storhet uten risiko. Ingen har noen gang bygd et fantastisk liv fra komfortsonen. Ingen har blitt sterke ved å spille trygt. Du blir ikke legendarisk av å gjøre som alle andre. Hver eneste person du beundrer, hver mester, hver gründer, hver inspirasjon, de har alle risikert noe. Pengene sine, tiden sin, komforten sin, freden sin, og ofte hjertet sitt. Men uten risiko blir livet ditt stille. Forutsigbart, trygt og tomt.
For på slutten av livet vil ingen huske hvor trygt du levde. De vil huske hva du skapte, hva du torde, hva du bygde. Løsning. Ta en risiko i dag. Snakk. Søk. Post. Bygg. Send den meldingen. Spør deg selv. Hva er det verste som kan skje? Og så, men hva om det faktisk funker? Ingen risiko, ingen vekst. Så slutt å gjemme deg.